Alexander Strahlsen var rett oppgjøre i E-cupen mot, vi får vel kalle det Skoda-laget, det lettest å uttale, som Bjørn Petter sier, Lada Boleslav. Vi har skapet et godt utgangspunkt. Hva tenker du om kampen? Nei, vi forventer at det blir en tøff kamp her også. Det er et meget godt lag, og vi var på tilnærmet maksnivå av det der vi er kommet til nå, når vi spilte der nede. Og det er avhengig av å gjenskape det, hvis vi skal komme oss videre. Hvilken tilnærming tror dere at dem har nå til den kampen her? De må frem og score og trenger egentlig å gasse på fra start da. Vil det bli et kamp som passer oss? Ja, altså de har jo bare et alternativ. Altså, de ligger under 2-1 og vi er bare kommet til pause, så det, de kommer nok til å angripe oss med det de har. I det siste så har jo den type kampbiler passet oss ganske godt. Vi har spillere som kan straffe de hvis de slipper opp mann og mus. Jeg har en Milan Baric som ikke spilte i Tjekkia, som de fleste av oss vel kjenner. Tror vi at han er med igjen fra start eller eventuelt i hele tatt i morgen? Det har vi ingen formening om per nå. Og det er ikke sikkert at det styrker de i utgangspunktet. Jeg synes de hadde et par andre spillere som de satt inn på i løpet av kampen her nede, som kan gi oss utfordringer, og det var et bra lag med, eller det er et bra lag med eller uten han, det er vi klar over. Men vi har jo en tro på at det er vi også da, så det blir sikkert en underholdig kamp. Hva gjør vi da? Her pleier vi jo å angripe og pause på med folk, men i denne type kamp så må vi også vektlegge litt balanse og defensiv trygghet. Blir det en avveining her? Ja, altså vi leder jo 2-1. Det må vi ta med oss inn i inngangen til kampen. Men samtidig så er vi erfaringsmessig så er det ofte farlig at vi skal ri 2-1 i 90 minutter og ett mål. Det blir fort utlignet i løpet av 90 minutter hvis vi blir for passive i våre inngang. Og så får vi håpe folk kommer ut av feriedualen, møter opp på Marienlyst, i hvert fall de som er hjemme, og gir oss en herlig støtte som det alltid er på Marienlyst. Ja, det har vært helt fantastisk for oss og for spillerne og for alle den siste tiden, og det håper vi at folk støtter opp med. Du har en dag en sånn.